Hei, jeg heter Magnus, kommer fra Swix, og jeg har i dag vært i løypa og testet. Det er kjempefine forhold, men en god del slitasje. Så vi anbefaler på vårt smøretips, røbbe godt med en sandpapirkork med Corning 100. For så å varme inn grønt klister på tubet. La det avkjøle seg. Legg et tynt lag isklister. La det avkjøle seg. Og avslutt med det klisteret som skal gi feste, som heter KN33 og er et fiolett klister. Her kommer et kjapt tips til hvordan man enkelt legger på grunnklister på tube. Jeg pleier å sette tuben inntil, for så å dra i striper nedover på hver side av midtranda. Da får man et tynt og jevnt lag. Når det er gjort, tar jeg gjerne håndbaken, og så drar jeg sakte nedover. Alternativt, bruk smørejerne. Her kommer et kjapt tips til hvordan man da kan legge på lag nummer to, som er isklister. Da legger jeg det i fiskebeinsmønster nedover på hver side av midtranda. Sånn. Og så igjen bruke håndbaken og dra ut. Gjerne sørg for at tuben eller håndbaken din er litt varm, så er det enklere å få et jevnt lag.